Årets julekalender er sponset av Sparebanken Sør, selvfølgelig. Jeg gikk meg over sjø og landet møtte jeg. Det var herlig. Jul! Bare jul! Jeg blir så forstuktet. Han kan jo ikke skjåta, vet du. Så er det. Kutte ut meg eneste gang! Hei, tante Pose! Nei, så har jeg med meg den der fetteren. Ja vel, Vidar og meg og alle de andre her vil ønske velkommen til nissene på Birkesøl. Det er 4. desember. Det er vi her, og vi har fått en lapp, og vi har fått en nissegjest. Så da skal jeg lese litt om hun. Hun har et humør som mange beundrer. Positiv, vennlig og snill. Du kan bli godt humør bare av å møte på henne. Hun har en lidenskap for forskjellige ting og samler på alle mulige ting. Det er ikke en dorull i huset som ikke har fått en dokke opp på seg. Hun er et unikum. Hvem kan dette være? Vi må prøve å se. Nei, se her. Laila Andersen! Yeah! Oui! Der gikk et stjerneskudd for deg, Laila. Så hyggelig at du ville komme her på Birkestøl. Ja, tusen takk for at jeg fikk lov å komme. Det er så bra. Da har vi en plass for deg her, og så skal vi preke litt med deg. Ja. Jeg synes det var stas å få deg besøk av deg, Laila, for du er jo i likhet med meg et ekte julemennesk. Ja, det er ingenting som er så fint og koselig som jula. Og for meg det, så er det jo mer som sånn, vi har jo litt sånn 8 søndager i advent. Det ja. Betyr at vi begynner ganske tidlig. Det gjør vi, altså. For du er jo en som har drevet på med jul lenge allerede når du begynner på høsten. Ja, jeg gjør det. Hvorfor gjør du det? Jo, for det at for det første så har jeg så inderlig mye julepynt, så det tar så lang tid å få fram alt. Ja. Og så synes jeg det er så himlende gøy. Ja. Å få opp alle nissene og alle juletreene, og så er det den gleden nå fremover. Ja. For det går så fort. For nå har vi lørdag, Laila, en måned i strekk. Ja. Desember er jo årets beste. Ja, det er vi enige om. Jeg tror mer deg er enige om akkurat dette. Ja, vi er så enige som vi kan få blitt, altså. Men oppe på Gauksåsen der. Ja. Der driver du og pynte til jul, riktig nok. Men du driver med andre ting også, for du har fått ditt eget rom. Ja, jeg har fått et eget samleri. Jaha. Rett og slett. Ja. For jeg er jo en samler, kan du si. Det er hobbyen min da. Har du alltid vært det? Ja, for far min han var jo en himlende samler. Ja. Så det ligger vel i familien, vil jeg tro. Ja. Ja. Og hva samler du på? Nei, jeg samler jo på han er litt forskjellig, hvis dere vil se. Ja, det vil vi se. Nei, se her! Ja. Den er berømte dorull, dere. Ja. Det begynte med at det var bestemor mi som hadde det, og så var det i grunn ingen som ville ha den dokka. Så syntes jeg det var for galt. Ja. Så det begynte litt sånn, så fikk jeg lidenskap for dem. For jeg syntes det var for galt at de skulle døde ut doroldokkene. At alle bare skulle hive dem. Og så hadde vi ikke flere av disse doroldokkene. Her er luksusutgaven. Ja, det er faktisk, den heter Perle, den er lagt av Perle. Ja, det var jo fantastisk. Så det er egentlig den fineste her. Det er sånn perledorull. Så det er med som ikke en dokke uten at se her, jeg har fanget fullt. Der var en grønn, nei. Så hadde de inne før. Men til slutt så ble mannen min, han kunne ikke ha alle de der damer som kikte på han var på do. Så da fikk jeg et rom på løa, rett og slett, og bygde meg nå der. Men alt dette her synes du er gøy. For jeg mener, du har jo ikke heklet alle disse selv. Nei, vet du hva? Jeg kan ikke strikke, jeg kan ikke hekle, jeg kan ikke sy. Så jeg kjøper på Finn, og så er det mange venner og familie som samler til meg. Og hvis det er på bruktbutikk og ferie, vet du, så er det jo, da er jo jeg 150, for det er jo det gøyeste jeg vet. Det var i mørket, de gjerne på do, det er jo. De må på do, det er jo, vet du. Det må de. Du, det var jo fantastisk. De er jo veldig fine, da. Se her. Du, det er uendelig. Ja. Det er uendelig med dorull, dere. Så jeg må si at det er jo en sær hobby, men en litt gøy hobby. Det er det, altså. Og det er jo, før i tida så hadde jo alle en dorull, dere, på toalettet. Ja. De hadde det til pynt, altså. Mm. Og det er ikke noen som er like, alle er forskjellige. Fantastisk. Men nå har jeg ganske mange. Det kreves jo litt plass, med all respekt. Ja, det gjør det, men himlen er god til å løve, vet du. Ja. Samler, vet du. Vi klarer alltid å få plass. Men kan folk komme og se på dette? Du vet jo hva, det må de gjerne.
Ja. Det hadde bare vært veldig hyggelig hvis det var noen som hadde lyst til å komme og se. Så er de hjertelig velkommen. Det er bare å ta kontakt med meg. Eller? Men er det bare Dorul dere de da har sett? Nei, det er jo selvfølgelig litt mer. Det er jo også en forkjærlighet for... ja. Servietter? Nei, det er rett og slett lommetørkle. Jaha. Se før de fine eskene med lommetørkle som de hadde. Det er så fint... utført, ja, men du kan ikke snyde deg deg for å si det sånn. Nei, det er helt forbudt. Det går ikke. Det må jo bare være dronning Sonja som kan gjøre det. Ja, hun kan få lov til det. Ja, jeg vil si at det er bare hun og Harald som kan ha deg. Men også her er jo en del grydeklude da. Ja. Det synes jeg jo er veldig fint da. Så jeg har en hel vegg med forskjellige grydeklude. Og så har jeg hørt at du er parfymeflaske. Ja, og det her er jo med noen av. Men er det når de er tomme, eller kan du spraye Frode med Old Spice hele uka? Nei, vet du hva? Det begynte med at jeg hadde en favorittonkel, og han brukte alltid Old Spice. Ja. Så derfor, onkel Edvin, all ære til han, så derfor så må jeg bare ha den i samlingen min. For jeg har så gode minner med han. Ja. Og så synes jeg enda han lukter så godt, for jeg kjenner lukten av onkel. Jeg kjenner Old Spice. Ja. Det er mer meg som tilbake enn 50 år i tid. Ja. Når det var den eneste typen. Og så er det jo... Jeg skal bare vise hvis jeg bare kan. Jeg hadde så mye i denne korga. Så har vi jo den. Det var jo en av de første parfymerne som kom. Ja. Toskana, jeg vet jo. Toska. Ja, og så har vi, men den 4711, det var jo den første da. Ja. Nei, se hadde... denne her. Toska. Jeg lurer om jeg skal ha litt Toska på i dag. Jeg tror det. Det synes jeg du skal. Og jeg synes det virker herlig. Nå blir jeg høy og mørk og mystisk. Da blir du... Ja, jeg blir helt herlig. Men den, det er jo en klassiker. 4711. Det var jo en av de første... Og da tog du sånn dråbe, vet du. Måtte ha dråbe på fingeren og så ta på halsen da. Men dette kan vi altså komme opp og se på både grydekluder, lommetørkler og doruller og alt det som er. Men vi glemte en ting ennå. Ja. Vi glemte jo. Hva er det? Dette er knapper. Det er knappe. For når jeg var liten, så hadde jeg en gammel tante. Hun var litt sur. Så når jeg var der oppe, så fikk jeg alltid lov, for jeg var litt redd på litt sånn. Så fikk jeg alltid lov å se i syskrinet hennes. Og det var det gøyeste. Da sa jeg at jeg kikket på knapper. Så nå har jeg enormt mange knapper. Og dorul-dokkene, det er jeg oppe i nå ca. 750. Men jeg gir meg ikke før jeg har 1000 i hvert fall. Ja, holdt seg på å si, blir det dårlige tider, så får folk komme opp og låne doruller det. Det er bare å komme. For det er klart at forsvinner dorullene fra butikken, så kan du selge dem på svartebørsen. Det kan du. Så da er det bare å komme. Men du, Leila, du som er et julemenneske og et samlemenneske, har du noen juletradisjoner? Ja, jeg er jo fryktelig glad i å ha juleverksted hjemme. Ja. Så det skal ha opp en del unger jeg kjenner på juleverksted. Og så er det jo det at alltid på julaften, så må vi, da leser jeg alltid juleevangeliet. For det betyr litt for deg. Det betyr veldig mye for meg. Det er grunnen som til at vi feirer julen. Ja. Og så har vi tradisjon første jul, da er vi alltid med Frode sin familie. Og det er jo veldig koselig. Mm. Og liksom, det er vi med min familie en annen dag. Det er jo som viktig å ta vare på de tradisjonene. Men jeg føler at du er et godt menneske. Det må du ha hørt opp igjennom. For jeg kan mest se det på deg, at du er veldig grei. Ser du lyst på livet? Du, jeg gjør det. Jeg er egentlig stort sett alltid positiv. Ja. Men det er jo selvfølgelig ting som gjør at jeg kan bli sint. Ja, men det er ikke titt. Nei, men da har jeg en god grunn, for å si det sånn. Ja. Men vi må være glad. Vi har det greit. Vi kan feire jul, og vi kan pynte, og vi kan få tag i ting vi samler på. Ja, ikke vel. Så jeg har masse å være glad for. Gode venner, fin familie, og... Ja, en mann som... Er det litt for tidlig 4. desember å ønske folk god jul, men du kan jo ønske deg god adventstid. Ja, visst kan vi ikke det. Og det synes jeg du skal gjøre nå. Ja. Da vil jeg til alle kjenne ønske dere en fantastisk fin adventstid. Og husk, smil er ditt vakreste smykke, og ta vare på hverandre. Så bra. Og jeg er helt sikker på at det er mange du kunne bedt med på kafé. Ja, det er der. Men er nå ble det en du skal be med. Ja. Og du får da en gratis kafébesøk med kaffe og kanel i svingene hos Edgar. Ja. Yvonne og gjengen har fikset det. Ja. Og da er spørsmålet, hvem er den heldige som skal på kafé med deg? Nei, altså, da må jeg ha med meg og min bestevenninne, Mona Tobiasen. Som begynte å lege butikk og samle på ting på ranchen når vi var 6-7 år. Ja. Og da begynte vi med
tomme kaffeposer og sopeposer. Så Mona, jeg gleder meg. Nå skal vi endelig på kafé med deg. For hun er betydd litt for deg. Ja, hun var forloveren min når vi gifte oss, og hun har alltid stilt opp uansett når det har vært noe. Da har du fått akkurat en venn, akkurat som du fortjener. Tusen takk. Med Leila, i smilet og alt, så skal vi gi deg en nisse, for du har jo en del fra før. Men nå vil jeg gi deg en liten nisse, som det blir jo på en måte en minne fra Birkestøl, Leila. Ja, den. Så da får jo den en spesiell betydning. Ja. Det var fra denne samling, denne praten her. Tusen takk. Den skal rett inn på bordet. Ja, så bra. Den blir ikke pakket ned, den blir verant. Da ønsker vi å takke for denne samtalen. Og så er det nå sånn at det kommer en ubud. Yes, vi vet aldri hvem som dukker opp, men vi får bare ta imot. Nå setter vi over til han. Vel, Ottilie, har du det bra? Ja. Det er godt. Det er herlig å være her på Birkestøl, he? Ja. Og nå var det godt å være litt i fred. Nei, vi har hatt så mye gjester at nå var det... Nei, der kom en... God jul, godt nyttår! God jul! Hvem er du som er ute og gjenger med lykta? Ja, jeg kommer fra Mosjonsmarken. Fra Mosjonsmarken? Ja. Mosjonæren sier til meg, du reiser til Norge og være frukt fra Mosjonsmarken. Jeg sier, jeg ikke være frukt, de spiser meg. Alle nissene spiser meg. Men mosjonæren sier, nei, nissene er snille, de er bare eventyr, ikke problem. Okay. Nei, vi har ikke tenkt å spise det. Takk, det var, jeg ble glad nå. Nei, vi spiser med mer pinnekjøtt og ribbe og sånn. Og ja. Det var bra. For jeg kommer til Norge, og jeg står her og venter på bussen. Bussen ikke kommer, jeg skal hjem, men bussen ikke kommer. Så jeg vet ikke hva jeg gjør, jeg har ikke mye høy i hatten lenger. Nei. Du er ikke med høy i hatten? Nei, for bussen kommer ikke, hva jeg gjør nå. Nei, det spørs det, der gjenger ikke så fryktelig med busser på Birkestøl. Så jeg skal følge deg ned her etterpå, ned til en plass som heter Rom. Takk. Men hva er det du skal ta bussen til? Jeg skal ta bussen til Nord-Norge. Ja, fordi jeg liker Norge. Og jeg vil se Norge fra sør til nord, fra Lyngdal til Hegebostad. Hele Norge. Ja. Ja. Ja, og da skal du til Hegebostad etterpå. Ja, og nå, det er litt vanskelig, for jeg kommer til Norge. Jeg er litt gammel. Litt vanskelig å lære norsk, du forstår? Ja. Men jeg snakker litt norsk, men jeg skal til Hegebostad til Nord-Norge, og du vet, de snakker samisk. Hva jeg gjør da? Nei, altså, jeg har ikke hørt om så mange som prater samisk i Hegebostad, men det er litt vondt å forstå. Ja, det er jo på en måte Nord-Norge sett i ly av Lyngdal, da, men du er allikevel på en måte i Sør-Norge også. Ok. Men hvorfor det? For jeg går på norskkurs. Jeg kommer til Norge, går litt på norskkurs. Jeg har veldig, veldig bra lærer. Kjempebra lærer. Hun heter Ave Maria Bastelin. Ja. Ave Maria? Bastelig, ja. Hun hjelper meg, lærer meg litt norsk kultur, norsk geografi. Ja, og jeg tenker Nord-Norge, vi er Hegebostad, samisk, nei? Eller nei? Ja, det er ikke mye samer der, det er ikke mer reinsdyr heller. Ah. Men hvis du vil til Hegebostad, så skal jeg få sendt deg opp der med bussen. Var det det du tenkte? Ja, jeg tenkte. Men, så jeg tror ikke du kan gå rundt her mer alene. Ja, men du skjønner, for jeg skal på et motionsmøte i Hegebostad. Et motionsmøte? Motionsmøte, ja. Og for det er god jul nå, ikke sant? Ja. Det er snart god jul. Og jeg skal på motionsmøte. Og jeg er en gang på motionsmøte i Lyngdal. Og de synger om god jul hele tiden. Men ingen smiler, ingen ler. Hvorfor? Mitt land, vi synger og spiller i kirken. Vi smiler, vi danser, vi har det bra. Men i Norge... Ingen smiler, ingen leier, ingen danser i. Hvorfor? Jeg tenker, vet du hva pesten sa til meg? Hva pesten sa? Ja, han sa, gleden sitter inne i oss, i tarmene, jeg tenker. Ja. Store tarmen, mye glede, ikke sant? Ja. Ja, eller nei? Du er enig eller nei? Eller ja. Ja. Jeg vet ikke helt, nå blir jeg litt forvirret. Du, ja. Hva var det du heter? Nei, jeg er bare frukt av misjonslandet. Du er frukt fra misjonslandet, ja. Men da må du, kjære fruktkvinne, nå skal jeg følge deg ned til bussen. Ja. Skal vi opp og få noe mat når du først er kommet her? Spiser du norsk mat? Jeg spiser norsk mat, men ikke grøt. Men ikke grøt? Nei, ikke grøt. Nei, men da skal vi finne noe annet. Ja. Tusen takk for at du kom. Tusen takk. Så må du ha god jul. God jul og godt nyttår.
Nå smiler vi og le. Ja, for du har store tarmer, jeg ser det. Ja, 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 jeg har store tarmer. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Det var fruktig fra misjonslandet. Jeg skal følge henne ned. Vi setter over til... Jeg har vært så heldig å få synge en duett med en av mine store idoler. Det er Ann-Kristin Eikeland. Hun synes jeg er Lyngdals beste sanger. Og nå får jeg lov til å synge Jula hjemme i håp med henne. Desember gjør meg stille og la meg i det minste få ha tårene i fred. Det finnes et sted hvor dagene med dype sår forsvinner blant trygge hus og gater som jeg kjenner ut og inn. Og planen var å en gang samle mot til å dra, børste snø av hjertet som du ikke ville ha, og bare få jula hjemme, kjenne hva hjemme er. Kan jeg få jula hjemme, kjenne hva ingenting som binder meg. Jeg drar før mørket letter, for vi har mistet tak på alt vi skulle holde fast. Men jeg har mine egne, de som aldri skal bli borte, som minner meg på hvem jeg var før du kom og tok plass. Og planen var å en gang samle mot nok til å dra, børste snø av hjertet som du ikke ville ha, og bare få jula hjemme, kjenne hva hjemme er. Jeg vil ha jula hjemme, kjenne hva hjemme er. Vet ikke hva som venter, eller hvem som blir min siste. Men jeg vet hvor jeg kom fra, hvem som elsker meg til liv. Og planen var å en gang samle mot nok til å dra, børste snø av hjertet som du ikke ville ha, og bare få jula hjemme, kjenne hva hjemme er. Kan jeg få jula hjemme, kjenne hva hjemme er. Jeg vil ha jula hjemme, kjenne hva hjemme er. Kan jeg få jula hjemme, kjenne hva hjemme er. Det var den. Salve har reist på kjærlighetsferie til Setesdal. Vær er alene, hun får jo en del besøk, men det er så en skummel type her borte, men han skal sikkert ikke på besøk til henne. Men vi skal besøke Vera inne i stua nå. Hun som jeg savner han Salve, lommer alle med, kommer hjem igjen. Alt her inne minner meg om han, til og med tissepotter. Som jeg savner han Salve.
Nå må han komme hjem igjen. Det er bare minne om salve her. Det er snart hjemme jul, og hvordan skal jula bli hvis ikke salve kommer hjem? Han som har lyst til å leve liv ihop med. Nei, nei, kjør, kjør salve! Ja, ska du in i smia du. Det ska du vara. Ja. Hallå, Vera. Vera. Hun var her just i sted. Jeg hørte et himlende bråk. Hva er Vera, Bethan? Vera! Uff. Ja, jeg må ut og leide to min imens, og det ble svart her, og nå blir det svart som natta. Så Gertrud må erstattes. Og da... Dette blir så koselig. Her er masse knuste nisser og kul og... graps og lort. Se det! Ja! Du Vera. Det skal vi bli så fint i smia. Fyra på masse spikk mot det røde, dumme... duskene. Ja, ikke sant? Ja. Dumme duskene. Dummeske. Tusen ganger dumme! Ja. Og ja. Så det her røde sko, ja. Det skal vi nok få ordnet en dag. Det skal du se. Det blir fint. Det blir fint og flott. Takk for i dag. Vi sjåast i morgen. Elfte desember, det har vært mye dramatikk her i dag. Derfor er det godt å gjøre noe hyggelig også. Hvor skal vi nå, Elida? Nisselotteriet! Har du noe greie på hvem som gir et premie? Ja, verdifull og basaren. Ja, og i tillegg Coop Extra og Rosfjord Hotel. Så det er jo kjempebra premie. Tusen takk. Da sier vi bare, her er dagens vinnere! Dagens bursdagsbarn, denne dagen, det er altså den 11. desember. Da skal vi starte i Lyngdal hos Tove Løland. Vi reiser til Byremo, til Glenn Hortveit, og vi ender i Skjål Eiken med godgutten Tom Aril Hauge. Gratulerer med dagen alle tre. Jeg håper dagen har vært flott, og jeg håper det blir flott det som er igjen. Nissene på Stølens program er kommet til veis ende. Vi håper dere følger med oss i morgen. Da blir det mer dramatikk, det kan jeg love. Her puster vi litt ut nå. Vi møtes i morgen fra klokka 5.
Thank you.